Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar. Takk for at du så på. Skriv i kommentarfeltet hvis videoen var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.